så mye bra og så mye spennende å høre. Dette store prosjekter vi snakker om i hele landet. Og alle kommuner som i disse sammensorgingsprosesser, de har så sine tilnærminger til dette. Og Asker, nye Asker, ambisiøse. Jeg tar dere med tilbake til 2016. Da tre kommuner, Hurum og Røyken og Asker, besluttet sammen å bygge en ny kommune, som da skal starte offisielt fra 1.1.2020. Og den nye kommunen skal hete Asker. I september 2016 så ble fellesnemnda til og etablert som en interimnemnd med tre medlemmer fra disse kommunene. Og allerede i oktober, ett år etter at FNs medlemsland vedtok de 17 globale mål for bærekraftig utvikling, så tok de tre ordførere fra disse kommunene initiativ til at Nye Asker burde jobbe med FNs bærekraftsmål. Og disse målene skal innarbeides som et rammeverk for utforming av planprogram og kommuneplan for den nye kommunen. Og så skal jeg, fikk jeg da, i dag i oppdrag å fortelle dere om denne metodeverktøyet som utviklet. Og så skal jeg touche inn på hva slags betydning det kan ha for kulturfeltet, og hva vi allerede nå ser kontoret til. Skal vi se. Sånn ser det nye kommunen ut. Veldig vakkert. Lang kystlinje, som dere ser. Så det virkelig alle forutsetninger til å lykkes. Vi var på en bussreise for noen uker siden med virksomheten, og det ga virkelig ny energi til de ansatte, for her det veldig mange muligheter. Så det dette med FNs bærekraftmål. Sustainable Development Goals, som det også nevnes. Disse utgjør stammen i den felles globale arbeidsplanen Agenda 2030. Dette en felles plan for FNs medlemsland for hvordan vi kan utrydde fattigdom, bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene innen 2030. Og FNs bærekraftsmål består av 17 hovedmål og 169 delmål. Jeg gir dere nå litt fakta, men litt viktig i forhold til det jeg kommer til å fortelle om denne metodikken som vi har utviklet. Så målen skal være en felles global retning for lands myndigheter, for næringslivet og for sivilsamfunn. De tre ordførerne våre, de så muligheten for å bruke da disse bærekraftmål som rammeverk for kommuneplanen. Og gjøre rett og slett alvor av å handle lokalt og tenke globalt. Bærekraftsmålene må oversettes til lokale forhold og levere på delmålene ut fra det ståstedet vi har i vårt land, i vår region og vår kommune. Og dermed så vil den nye kommunen både oppnå målet om å skape god lokal samfunn og gode tjenester for sine innbyggere, og samtidig være en aktiv bidragsyter til å nå disse bærekraftsmål. Så det rett og slett at nye Asker kommune utfordrer seg selv til å løfte blikket ved å sette seg selv i en større kontekst. I alt planarbeid skal det tas utgangspunkt i en ordinær prosess for utvikling av planer, men det blir lagt på en ekstra dimensjon, nemlig da det globale perspektivet. Intet mindre. Så prosjektet Nye Asker, som jo en gigantisk prosjekt, delt opp i mange mindre prosjekter, der politikere og administrativ ansatte på tvers av de tre kommuner deltar. Så vi har politiske prosjekter, og vi har administrative prosjekter. Og deriblant et politisk prosjekt, som heter et underutvalg for FNs bærekraftsmål,
som har gjort da et veldig omfattende stykke arbeid med å se på alle de 17 bærekraftsmålene og 169 delmålene. Og så har de da definert kommunal betydning for disse 17 målene. Og hvilken av de 169 delmålene som er mest relevante for den nye kommunen. Og dertil har de anvendt en vesentlighetsvurdering, som jeg kommer tilbake til litt senere. Og videre har da dette utvalget sett på forutsetninger for å nå disse delmålene. Og forutsetningen beskriver både muligheter og utfordringer for vår kommune for å innfri disse delmålene i Nye Asker. Så underutvalget for FNs bærekraftsmål hadde også hatt ansvar for utvikling og testing av et metodeverktøy, som da skal sikre at disse bærekraftsmål og delmål blir ivaretatt i Nye Asker gjennom implementering i alt fremtidig planarbeid. Så da skal jeg låse dere gjennom metodeverktøyet ved å bruke bærekraftsmål 11, bærekraftige byer og samfunn. For her er det allerede en del kulturelementer nevnt, som jo gjelder da globalt, og som er veldig illustrativt da, for det vi holder på med i dag, vårt tema i dag, kultur. Så det er delt opp i tre nivåer. Her ser vi nivå 1, som tar for seg hver enkelt av FNs 17 bærekraftsmål, og hvilken betydning hver enkelt av dem har for Nye Asker og kommuner generelt. Så for å definere 17 globale målenes kommunale betydning, har utvalget innhentet informasjon og tallmateriell. Vi så det jo i sted også i Odda, at dette er veldig viktig å gjøre. De har aktualisert målene i en norsk kontekst og gjort dem relevante for Nye Asker kommune. Og den kommunale betydningen kan også brukes da av andre kommuner, har de tenkt, så de ønsker veldig gjerne at dette skal ha overføringsverdi. For man håper at flere kommuner da kommer til å jobbe utifra disse 17 bærekraftsmålene. Så det er nivå 2. Den handler først og fremst om å vurdere hvilken av disse 169 delmålene som er relevante for kommunen da. Og i en rapport fra et underutvalg, som er vel offentlig tilgjengelig, er det beskrevet relevante delmål for 5 av disse 17 bærekraftsmål. Nummer 3, god helse. Der har de valgt 8 delmål. Så er det nummer 4, god utdanning. Og der er det 7 delmål som man har valgt ut. Så er det hovedmål 9, innovasjon og infrastruktur, og der er det valgt 3 delmål. Og så 11, bærekraftige byer og samfunn, hvor det er valgt 7 delmål. Og for hovedmål 13, stoppe klimaendringene, er det valgt 3 delmål. Og for hvert enkelt delmål så har underutvalget diskutert og kommet med forslag til hvilke muligheter Nye Asker kommune da har for å levere på hvert av disse delmålene. Og eventuelle utfordringer som man må adressere. Og så har man selvfølgelig beskrevet mulighetene og strategier. Og så danner de også grunnlag for ny politikk og for innovative tiltak som den nye kommunen ønsker å få til. Og det skal jo også komme med et eksempel litt senere. Samtidig er det da et viktig poeng fra utvalget at de mulighetene og utfordringene som er beskrevet ikke er uttømmende. I nivå 3 så handler det om å se sammenhengen med de mulighetene politikere ser for utviklingen av den nye kommunen, og hvordan disse mulighetene kan nedfelles i konkrete mål og strategier for tjenesteutvikling og samfunnsutvikling. Så nå har jeg vist dere det her metodeverktøy for planverk. Og nå vil jeg gå litt nærmere inn på dette med FNs bærekraftmål som rammeverk, og hva det kan bety for kultur og kulturfeltet.
Jeg har da valgt nummer 11, mål for å illustrere hvordan bærekraftsmålet skal påvirke utvikling av forskjellige aspekter innen allmenn kultur, og da nevne et eksempel på innovativt tjenesteutvikling, noe som vi kaller for innbyggetorg. Så jeg kommer tilbake til det. Litt tilbake. Det som jo også er veldig viktig, er disse interessenter. Lista er lang, og de er jo litt forskjellige fra delmål til delmål og strategi. De er vel ikke ukjente. Altså, og det er veldig, veldig viktig med medvirkning for å få til dette her. Ok. Jeg nevnte litt i starten dette med vesentlighetsvurdering. Fordi hvordan har man nå kommet frem til at man ønsker å satse på 5 av de 17 delmål? Det er vesentlighetsvurdering som hjelper da kommunen med å konkretisere og definere hvilken av de 17 bærekraftsmålene som har høyest prioritet i Nye Asker. Dette kan da være forskjellig fra kommune til kommune. Men her ser man hvor kommunen faktisk har mulighet til å påvirke. En vesentlighetsvurdering betyr å vurdere hvilke områder som er viktigere enn andre for at kommunen skal nå sin visjon. En vesentlighetsvurdering er en prioritering av de områdene hvor Nye Asker kommune har størst påvirkning, sett i forhold til områdene hvor kommunen ønsker å prioritere høyest i sitt arbeid for å tilby gode tjenester til innbyggere i kommunen. Så det er altså forholdet mellom påvirkning og tjenestetilbud som er nøkkelen til suksess ifølge utvalget. I vesentlighetsmatrisen presenteres da utvalgets 12 prioriterte mål basert på hvor Nye Asker kommune har høyest påvirkning og høyest prioritet. Jeg kan gå litt tilbake. I høyre, gjerne øverst i høyre, så er det da 11, 3, 4, i tillegg til mål 13 og 9, som er høyest prioritet i Asker. Det betyr ikke at de andre målene som sagt ikke er viktige, de er jo det, men det er disse som er ansett som viktigst for Nye Asker. Så det ville jo vært interessant hvis andre kommuner gjør samme øvelsen, om de kommer frem til noe helt annet. Og det er jo det helt sikkert. Mål nummer 17, den ligger i midten, for den anses til å være liksom nav i det hele, og er veldig sentrale for å oppnå de andre målene. Som nevnt så har vi da forskjellige prosjektgrupper i dette arbeidet med å bygge ny kommune. Vi har politiske prosjektgrupper og administrative. Og jeg var representant i både P2, altså politisk prosjektgruppe 2, som jobber med identitetsbygging, og administrativ gruppe A14, det er sånne veldig flotte navn med svung over, som da har fokus på utvikling av allmenn kultur. Så vi jobbet frem et grunnlagsdokument for tjenesteområdet natur, kultur, idrett og frivillighet. Og i dette arbeidet med både sammenslåing av 3 kommuner til en 9 kommune, og befolkningsvekst som resultat av innflytting, så medfører det stort behov for arbeid med felles identitet. Så det setter vi veldig høyt i dette her dokumentet. Og så er det som hele store prosjektet er gjennomsyret av, er det med gode lokalsamfunn i de enkelte områdene. Så derfor er det også et av grunnene til at jeg nå valgte ut til å ha fokus på delmål 11. Den beskriver jo bærekraftige samfunn og byer. Og det skal legges vekt på å tilby et variert og kvalitativt godt tilbud
innen kulturaktivitet og opplevelse. Så det fordrer jo at vi jobber med videreutvikling av tjenesteproduksjon i alle områder, men også lager gode rammebetingelser. Men det som vi har nå, som hele kommunen har hovedfokus på, er det her tilbudet, innbyggetorg. Så dette er i tillegg til selvfølgelig at vi skal ha fokus på kulturarena og kulturtilbud og kulturskole og bibliotek og det meste som har blitt nevnt i dag, så er det dette som skal sikre identitetsbygging og som skal sikre at Asker er et godt sted å bo, et godt sted å besøke og et godt sted å ha næringsutvikling. Nye Asker, som dere så på det en av de første bildene, er en veldig langstrakt kommune. Kanskje ikke i forhold til mange andre kommuner i Norge, men for oss, som, der hvor vi bor, så mener vi det er en langstrakt kommune. Med et stort areal. Og intensjonsavtalen vektlegger betydningen av aktiv utvikling av tettstedene. Og der snakker vi om disse 7 lokalsentra. Og vi skal ivareta tettstedens særpreg og egenart. Og tjeneste til innbyggere skal leveres nær der folk bor. Og det er jo helt i tråd med den globale målene med 11, hvor vi snakker om bærekraftig samfunn. Videre legger intensjonsavtalen fra disse 3 kommunene vekt på utvikling av nye samhandlings- og medvirkningsformer mellom kommune, innbyggere og frivilligheten og næringslivet, gjennom satsing av medborgerskap og samskaping. Og dette er også 2 ord som kommer igjen og igjen i alt det arbeidet vi gjør i forhold til å lage nye Asker. Sånn at det tjenesteområdet som jeg hører til nå, det skal fra 2020 hete medborgerskap. Og da er kulturliv og innbyggetorg, seniorsenteret er en virksomhet, og så har du kulturliv, bibliotek og kulturskole og idrett og friluftsliv. Den nye kommunen, den skal møtes fremtidens utfordringer på en offensiv måte, og med en tjenestetilbud der innovasjon står i sentrum. Og den her representerer det alt. Et innbyggetorg skal fungere som en sentral møteplass for tettstedene og tilrettelegge for da samskaping og medborgerskap. Det er en kommune 3.0-modellen som jo da er gjennomsyret av hele tankegangen. Her kan det etableres partnerskap mellom innbyggere, organisasjoner og næringsliv og aktuelle kommunale tilbud, som da bibliotek og kulturskole, seniorsenter, fritidstilbud for barn og unge og kulturaktiviteter, det er ikke måte på. Men også veldig viktig her er at man ønsker at dagens servicetorg skal være en del, integrert del av innbyggerservice, eller av innbyggetorg. Og her for eksempel har du spørsmål om skjemaer, hvor skal man melde på unge til barnehagen, hvor skal man finne informasjon om nye planer, så kan man gå hit. Man kan også komme hit for å avtale kanskje en time hos NAV eller noen andre kommunale etater. Og det kan også hende at da kanskje noen fra plan og bygg kan komme til ditt lokale innbyggetorg fordi man har avtalt et møte der. Så man fasiliterer da også møter i dette innbyggetorg. Vi har allerede erfaringer, bygd oss noen erfaringer, fordi i min virksomhet så har jeg da innbyggetorg og seniorsenteret. Og vi har 2, Heggedal og Borgen. Borgen så dere ikke blant de 7, så vi har kreert et innbyggetorg som ikke ligger i et lokalsenter, så den blir en sånn liten nummer 8. Men vi høster veldig mye erfaringer fra den.
Borgen innbyggetorg på 260 kvadratmeter og ble åpnet i mai. Og forrige uke hadde vi 1066 besøkende. Det synes jeg var veldig gledelig. Da jeg så den store bygge K1, som da hadde 1000 besøkende, sa hun. Så jeg stusset litt ved det. Jeg tenkte at det tallet bør være, eller, sikkert litt høyere, men jeg ble litt stolt, ja. Så det Borgen et bydel med, som veldig sånn mangfoldig, med stor mangfold, og de finner veien til å ha verksted. Det et kjøkken. Vi har sosial entreprenørskap der på Borgen. Det det kvinner som bor på Borgen som får arbeidstrening. Lag og foreninger har aktiviteter der og møter der, og det frivillige som hjelper til med utifra det de kan. Og det et kjempeflott tilbud. Kulturskolen inne. Vi har en bok og mat. Biblioteket har en bok og mat. Og, ja. Så det et veldig, veldig spennende konsept. Så her høster vi som sagt erfaring av. Da vil jeg avslutte med at det som skjer nå da, i forhold til disse FN-bærekraftsmål og det metodeverktøyet, at det første det nå blir brukt til, selvfølgelig, vi tenker FN-bærekraftsmål nå hele tiden, for i alle møter vi har i 49 Asker så snakkes det om dette her. Men selvfølgelig nå etter valget så blir det jo en ny kommuneplan, og da skal man da virkelig begynne å benytte seg av dette verktøyet, og så følge resten av alle planer som skal på plass i 49 kommuner. Så da får vi øvd oss på dette her. Og ja, jeg håper at vi virkelig kan gjøre et bidrag til et globalt perspektiv utifra et lokalt ståsted. Takk for meg.